Da ser vi gutta fra Borg Minracing her. Han I ferd med å sende melding til USA. Det noen der nede som venter noe voldsomt. Så har vi da en som driver og dokumenterer med litt bilder og ting og tang her. Hva heter du for noe? Kim. Og du litt gira, eller? Litt rann. Litt rann bare? Vi blir nødt til å legge ut det her på YouTube, vet du, Jørgen. Så, men tror du lokalet har potensial til å bli det råeste anlegget I Norge, eller? Det tror jeg. Det hva tror du for noe? Ja. Skal du bli god, eller? Ja. Å, gode min. Her skal vi kjøre litt Norgescup-løp og bygge opp et fantastisk miljø. Selv, vi inkluderer alle, selv Asim, som da daglig leder av Mustit, han skal også få lov til å være med og I hvert fall se på gutta kjøret her oppe. Skal bo her, ja. Skal ta sånn flyttemelding igjen. Å, gode min, den her skal ut på YouTube I dag, tror jeg. Men da kjører vi bare på, vi gutta. Det her blir bra. Fine greier.